Nå kan du se dine egne bilder på din egen TV med skarpe, klare farger. Det eneste nye du trenger er en Kodak Photo CD-spiller. Ellers bruker du et helt vanlig 35 mm kamera, helt vanlig film og din egen TV. Photo CD-spilleren er også en topp kvalitets musikk CD-spiller. Sett deg godt til rette, slapp av, trykk på play, og så er det i vei. Kodak Photo CD får du hos Alexander på torget.